ACDC med TNT når han jobber med dynamitt den tirsdags ettermiddagen. Ta så bra, André. Hva går det da I postkassa di? Det gikk litt fort I sted, André, men I postkassa di så dukker opp både en P3-t-skjorte, et P3-iPhone-cover med P3-logo på, og så ser du hva går en P3-strandbag også, så når du ferdig med dynamitten så kan du strikke på stranda med kosere med P3-effektene dine. P3-sommer så godt som ferdig for I dag. Dagsnytt og unntafil på gang, men som vanlig så må du avgjøre.
Truth never set me free. So I'll do it.